Da har jeg rigget meg til her på Karl Johan. Det er på tide å få de andre partiene ett steg nærmere sperregrensen. Og jeg begynner med det enkleste prosjektet først. Fremskrittspartiet. Da setter vi i gang. Da skal vi se om ikke Fremskrittspartiet kan miste noen velgere på den nye underskriftskampanjen jeg har funnet på. Støtt vår nye kampanje. Ja til gratis røyk til alle barn i barneskolen. Ja? Jo, men barna smugrøyker, og vi kan gi dem gratis røyk i stedet for. Da kommer de inn i ordnede former. Dere er ikke som folk flest, jeg skjønner det. Der, Jensen, kom du et skritt nærmere sperregrensen. It's our new campaign. Yes to free smoke to all children in the children's school. Smoke? Yeah. For the children? Yeah, it's great. No fucking way. Why? Is it crazy? But it's the policy of the Progress Party. Fuck the Progress Party, then. En mindre. For å være helt ærlig, så er jeg litt usikker på det neste grepet jeg har funnet på, om det vil øke eller minske populariteten til Fremskrittspartiet. Men uansett, gratis sprit til de som vil stemme FAP. Du stemmer FAP hvis du får gratis sprit. Men det er jo viktig med sprit. Det er gøy, og det er, mange syns det er gøy. Utroskap og skyggespris og alt mulig. Gratis sprit, det har vi tro på, da. Vi har det, altså. Stem FAP. Dette får de til å gå nedenom igjen. Da er det Høyre sin tur. Hei, jeg kommer fra Høyre. Kan jeg få gi deg et godt råd? Jeg ser du har på deg høyrefarge nå. Det er veldig bra. Men likevel kan jeg ikke unngå å legge merke til at du ser litt tjusket ut i dag. Arbeid litt hardere. Tær mindre på statskassen. Stem Høyre. Nå, Erna, får de noe å tenke på. Hei, jeg kommer fra Høyre. Jeg kunne ikke unngå å se at du ser litt tjusket ut i dag. Får jeg gi deg et godt råd? Er du på jakt etter å miste stemmer? Er det sånn? Arbeid hardere, snylt mindre på staten, stem Høyre. Vi må være tydelige på hvor vi står. Der, Erna, er du på vei nedover. Og nå, Kristelig Folkeparti. Hei, jeg kommer fra KrF. Nøkkelen til jeg vil gjerne gi dere nøkkelen til et bedre liv, som er den. Jeg vil gjerne få lov til å gi dere nøkkelen til et bedre liv. Sånn. Den er nøkkelen til et bedre liv. Stem KrF. Sånn. Nå tenker jeg vi har gitt de andre partiene en skikkelig smell og styrket sjansene for rød-grønn valgseier.